Yes, tidlig jaktstart i år. Så det kan bli spennende. Ganske spennende faktisk. Så nydelig område. Yes! Jævlig bra dyr, alltid melder klarvær. Bra jobb, eier. Alltid klarvær. Leiren satt opp, og vi kan egentlig skyte fra teltet hvis vi ser dyr, så mye vind, men skal prøve å holde luken åpen her, sånn at vi kan speide, følge med. Da har vi da oppsatt det. Her har vi utsikt. Utsikt over skuddfeltet. Så det er bra. Kan vi sitte og kikke i kveld. Can you come in? Yeah. Yeah. Solen begynner å gå ned. Så kanskje på tide å få leiren klar. Det er mye vind i natt. Fortsatt mye vind. Bare dune løsner. Jeg
står jeg heller ikke begeistret, sant, frøken? Skal vi pakke leiren og prøve å bevege oss innover. Se om vi finner noe dyr. Et stykke videre. Så mye vind. Det ser ut som du holder på å klare opp litt i hvert fall. Så det blir jo lovende. Så det er veldig gunstig. Så nå skal vi ha litt frokost. Vi er veldig privilegert i dag. Arie Monsen på frokostbesøk. Sånn står jeg. Hva er du, Monsen?
rubber. Det er første viltet vi har sett, men feil type denne gangen. Så vi får se. Nå har han tonnet i nesen, eller om det var de.
Ja, det er det drittverste å gjøre. Mm. Ja, her ble regnby og god vind, så får på teltet satt opp tilstrekkelig så det ikke løsner igjen. Vi kuler han en stund og ser han været. Fikk litt mobildekning, og ifølge storm så skal det være regn resten av kveld og vindkast opp til 10 meter i sekunder. Så det ble jo rolig og stille kveld da. Så får vi se.